Tro det eller ei, men Toyota har laget en elbil, Toyota BZ4X. Og den har vært en liten, og særdeles liten, rundtur hos noen få forandre. Og Sander rakk innom Porsgrunn før bilen dro derfra. Den var liksom hos to forandre i løpet av en dag, så det var sånn veldig korte besøk. Her har vi en godt utstyrt modell med soltak og veldig tilkoblet infotainment i forhold til hva man er vant med hos Toyota fra før. For eksempel vil trafikkinformasjon og slikt komme opp i navigasjonen. Baksetet, det er, altså dette er jo den første bilen Toyota lager som elbil fra bunnen av, og se den bakseteplassen. Her er det god plass til hodet, og rett og slett ganske ekstrem plass mellom knærne og forsetet. Når det gjelder bagasjerommet, så er det på 452 liter. Lett å utnytte, for det er ikke noe sånn veldig kanter som stikker opp bak her. Og det er litt plass under gulvet også. Bilen kommer utstyrt med et meget godt varmepumpsystem, så Toyota påstår selv at denne skal ha veldig lite rekkeviddetap på vinteren sammenlignet med andre elbiler. Så det blir jo spennende å se. Bilen kommer i midten av 2022, og det går an å melde sin interesse på internett allerede nå.